alle prøve å se da. Ja, jeg er bedre enn snart nå. Kjempe. Du ikke tror denne her kom til å gjøre en gitter, da. Er ikke noe fangslippet her vi avliver nå? Ha, ha. Det er 3-4 kilo. Også denne her flotte floger som tok, du. Nei, dette skulle ha bjørne på kåla vist. Jeg kan fiske her. I elva. Oi.